Halv sju. Mikkel har vært våken siden klokka fem. Det har jeg også. Men jeg sovna før ti i går. Så jeg har fått i hvert fall syv timer søvn. Så jeg skal absolutt ikke klage. Jeg merker jeg er litt trøtt nå. Men det er bare fordi vi har vært oppe en stund. Guro har også stått opp. Mikkel sitter sammen med Guro og spiser frokost. Mikkel sovna jo 7:50 eller noe sånt nå i går kveld, så det er ikke noe rart at han våkna tidlig, og det forventet vi også. Men han har sovet gjennom hele natta ellers, så det skal vi være fornøyd med. Klokka har blitt snart 7:30, og jeg måtte ha en kaffe. Jeg begynner å bli fryktelig trøtt plutselig. Men ikke det at jeg ikke har fått nok søvn, for det er det absolutt ikke. Det er bare at, ja, ble litt trøtt. Så da tar vi en kaffe i favorittkoppen. Mamma kommer på middag i dag, så vi skal lage lasagne. Så derfor så tar jeg også opp kjøttdeig fra fryseren, sånn at den tiner. Det som er fint med å få en tidlig start på dagen, er jo at klokka er nå 7:55, og jeg er ferdig med å redigere videoen som skal ut på fredag. Guro har dratt av gårde for å kjøre Mikkel i barnehagen, og jeg tenkte jeg skulle stjæle en side av sudoku-bladet hennes, og så prøve meg. Jeg synes det er veldig gøy, og jeg har ikke like lilla som Guro, men jeg synes det er gøy når jeg først begynner. God morgen! Jeg sitter på parkeringsplassen på Kiwi på Meløs, for jeg hadde så lyst på tomater på frokostmiddag i dag, så jeg måtte innom og kjøpe det. Fant litt greier på halv pris der inne, som jeg tenkte jeg skulle vise dere når jeg kom hjem. En ting passet seg bare sånn superperfekt, så det var litt morsomt. Men ja, nå skal jeg kjøre hjem til Pia, og så skal vi spise litt frokost. Her var det jeg kjøpte på Kiwi. Jeg kjøpte en pakke med laks fordi at den var på tilbud. Og i går så nevnte jeg til Pia at jeg hadde så lyst på lumperuller med laks og smørost. Så da ble det lunsjen i dag. Så fant jeg to fårefilet, urter og hvitløk. Som Pia hadde en veldig god idé om at vi kunne pakke inn i butter der. Og nesten lagde en slags sånn beef wellington type, og så ha rotgrønnsaker til. Jeg kjøpte, det var en som var ganske stor, og så var det de to små her. Jeg kjøpte to små, så tenkte den ene tar vi helt klart når mamma er på middag en gang. Tomater, og så fant jeg også to pakker med kjøttboller med italienske urter til 28,45 per pakke, så de kaster jeg rett i fryseren. Da har jeg laget meg frokost. Det er en brioche-baguette med egg, majones, tomat og agurk, salt og pepper. Jeg filmet det til en TikTok, så da er det på tide til å spise. Har fått satt på en vask, og nå skal jeg prøve litt badetøy. Jeg har kjøpt litt nytt badetøy i år på Careless, for de hadde sånn 100 kroner salg. Vi lukker igjen det. Hører fortsatt, men greit nok. Ja, så de hadde sånn 100 kroner salg, så jeg kjøpte litt deler, så jeg tenkte jeg skulle prøve, se hvordan det passer. Den første jeg har kjøpt er den her, det er en Santorini-topp, heter den bikinien. Jeg kjøpte det i 3XL, bare fordi at jeg er vant til å måtte gå ganske mye opp i størrelser. Men jeg tror faktisk jeg kunne hatt den her i 2XL. Det gjør meg ikke noe å ha den i 3, fordi at jeg liker at ikke ting blir veldig skorst og squeeza. Men den sitter veldig fint. Jeg kjøpte meg en svart bare fordi at jeg hadde lyst til å ha noe som jeg også kan ha under kjoler, som ikke gjør noe med syns. Fordi mye av kjolen jeg har tynne stropper og sånn, og jeg kan ikke gå uten BH. Så dette var en tommel opp. Så kjøpte jeg denne Miami-toppen. Jeg tror jeg må ha hjelp av Pia til å stramme de stroppene her litt til, hvis det går. Men jeg likte den også veldig, veldig godt. Den her har jeg ikke tatt ut paddingen i. Jeg pleier alltid å gjøre det, men jeg lurer på om jeg faktisk skal prøve å beholde den i akkurat den her. Det siste jeg kjøpte var en Milano badedrakt. Det her ser jo litt rart ut, fordi jeg kommer ikke til å være komfortabel med å gå i den her uten å ha på meg shorts, eller badeshorts utenpå. Fordi det er litt sånn
Det er ikke så mye stoff foran. Men jeg likte toppen da. Så kanskje hvis jeg hadde funnet en badeshorts som på en måte gikk nesten helt opp, så du ikke fikk den der tredelte greia. Men det her er, sa jeg det? Milano? Nei. Jo, Milano badedrakt. Den har jeg heller ikke tatt ut paddingen i. Jeg lurer på om jeg skal gjøre det faktisk. Men så 3 av 3. Kjempefint. Har nettopp kjørt hjem mamma. Vi har koset oss med lasagne. Mikkel har dusjet. Og ja, mamma var klar for å dra hjem. Klokka er 6:30 vel? Så ja. Det er... ja, hva skulle jeg si? Men vet, mamma stoppet innom butikken, og så tok hun med seg en sånn brosjyre til meg. Det er fra Spar, og for det første, så hvor godt så ikke det her ut, liksom. Men vi skal jo på tur nå. Det er tydeligvis fra Pinsa, da. Så det er jo et gammelt sånn reklameblad, men se så fint, eller se så godt det ser ut. Mamma bare sånn, ja, vi kan ta det med til... ta det med når vi skal på tur til uka, liksom. Og så kan vi lage det her når vi skal bo i den bussen. Men... det er veldig mye godt her, altså. Se på det her, liksom. Det er det man kaller rujet opp pølse. Så, jeg skal ta med den her. Oi! Det er så oi, det er liksom en pizza. Eller tomatgalett. Aldri hørt det. Burrito med reker, det høres godt ut. Sommerslush. Nice. Ja, jeg får gå, altså... no bake ostekake. Ja, altså, den ostekake jeg og Pia pleier å lage er egentlig no bake den også. Men jeg får ta med det her inn da, så får vi se litt på det, om vi får noen ideer til mat når vi er borte. Mikkel har sovnet, jeg og Pia har spilt inn en liten videosnutt som en av følgerne våre lurte på om vi kunne spille inn angående overraskelse. Jeg har også fått solgt vippestolen til Mikkel på Thais i dag, det kom igjen og hentet han mens vi satt og spiste middag, så da er jeg kvitt den. Jeg har også vipsa da halve beløpet vi fikk for den til Petter, så da er det ut av verden. Så, woohoo, fått gjort en del da. Eller blitt kvitt enda en ting. Jeg heter forresten Guro K85, men jeg husker det heter på Thais. Hvis det er noen som er interessert å gå inn, jeg har litt, det er litt barneklær og litt dameklær der. Hvis noen har lyst til å ta en titt. Det går litt tregt, men jeg har fått solgt unna noe. Jeg har også en del klær til som jeg ikke har fått lagt ut på Thais. Men siden salget går så tregt, så bare tenker jeg liksom, kanskje jeg bare skal levere det til Karlbergveien. Ellers så er det sånn der... hva er det de heter for noe? Et eller annet N. Gjenbruk, something. Sånne konteinere som står bort tvers over veien for Pia. For Pia. Jeg bor her, ja. For oss her, som du kan legge klær i. For det er en del vinterklær, liksom tjukke genser og sånn, og jeg vet liksom ikke hvor interessant det er for folk å kjøpe det når vi er midt i sommeren. Men jeg får se. Men jeg har blitt kvitt vippestolen i hvert fall, så det var jo bra. Tenkte jeg skulle få ordne meg litt for kvelden. Det var... Jeg tror ikke jeg kommer til å sove før 10 i dag, for å være helt ærlig. Jeg er ikke like trøtt i dag som jeg var i går.
Så selv om Mikkel nei, når jeg husker ikke når Mikkel våkna i dag. Det var vel i går vi sto fem, eller var det i dag vi sto fem? Det var kanskje, hvem vet. Det går helt sur. Det er ikke så viktig heller. Men om ikke jeg sovner akkurat før. Må løfte på luggen, vet du, for å smøre panna også. Hvis ikke jeg sovner før 10, så er det ikke akkurat noe krise, men vi er ganske flinke til å legge oss tidlig når Mikkel er her, fordi vi vet at vi skal opp tidlig. Den kremen her er så sykt deilig. Det er fra Clinique Moisture Surge Overnight Mask. Jeg er tydeligvis veldig glad i de de Moisture Surge kolleksjonen til Clinique er jeg veldig glad i. Den her er jeg ganske sikker på at jeg fikk i det settet som jeg fikk av Guro til jul. Jeg tror jeg fikk det til jul, ja. Hvor er det jeg hadde den nå? Den hadde jeg der nå, vet du. Guro skal få lov til å begynne å redigere vloggen, og jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Kanskje jeg redigerer litt på videoen som skal ut på mandagen. Men vi håper dere har hatt en kjempefin dag, og at dere får en fin dag i morgen, og så snakkes vi.